Hei og velkommen til en ny Merete monolog. Dette en kanal som tar for seg forskjellige sider ved norsk litteratur og språk. Og jeg som driver denne heter Merete Bratsberg og jobber som lærer ved norsk, i norsk spesielt ved Kristiansund videregående skole. Denne korte videoen skal handle om Gro Dahle. Det mange forfattere vi møter i norsk skole, og Gro Dahle har en tendens til å dukke opp både her og der i lærebøker og av og til på eksamensoppgaver. Hun skriver jo litt spesielt og kan kanskje være en utfordring, så hvis du som ser på har prøvd å analysere Gro Dahle, kanskje du synes det var vanskelig, men jeg vil også si at det kan være lett fordi det så mange muligheter til tolkning. Da det bare å argumentere godt. Men Gro Dahle altså født i 1962 og lever fremdeles. Hun fra Oslo, men bor i Vestfold. Hun debuterte i 1987 med en diktsamling som heter Audiens. Da hadde hun studert litt ved universitetet i Oslo, men hun har også gått på forfatterstudiet i Bø. Og sånn personlig kan jeg si at jeg husker at jeg så henne av og til i gangene der, og hun jo en veldig artig dame som bobler over. Du nesten ser det på at der inne det mye morsomt. Hun kjent for å skrive både for voksne og barn, kanskje aller mest kjent for barnebøkene, men hun skriver i flere sjangre og for flere typer publikum. Det jo poesien da, som hun debuterte med, og det vel der jeg jo personlig kjenner hun best. Men hun har også skrevet en del dramatikk, og da gjerne litt sånn absurd. Poesien hennes handler om alt mulig rart, og her kjennetegnet ved et veldig sånn rikt assosiasjons... hva skal jeg kalle det? Masse assosiasjoner, metaforer, uventet bilder og overraskelser. Hun en modernistisk forfatter. I barnebøkene så tar hun gjerne opp vanskelige tema, tabu for eksempel. Hun kom jo ut med noen bøker som har skapt litt rabalder, både glede og litt rabalder. For eksempel den boka som heter Snill fra 2002 om en lita jente som så snill at hun blir helt usynlig. Også skriver en bok som heter Sinna mann, som handler om når voksne slår. Så hun ikke redd for å ta tak i vanskelige temaer, og da det gjerne mannen hennes, Svein Nyhus, som illustrerer, og det veldig fint samspill. Hun har også gitt ut bøker sammen med datteren sin. Så har hun også mye kurs i kreativ skriving, og jeg har vært så heldig å vært med på et par av de digitalt, vel å merke. Men det å høre Gro Dahle snakke om skriving, og jeg vil også tenke at det å lese det hun skriver om kreativ skriving, er som et fyrverkeri, og det så mange gode eksempler, og hun altså en utrolig sånn, på en måte beskjeden, på en annen måte veldig sånn, det bobler over av ideer. Hun har jo på en måte sin egen stil, og jeg vet ikke hva jeg skal sammenligne med, kanskje litt sånn naivistisk, kan man si da. Og dette her skulle være en kort video, det blir det. Dere får gå inn og se alle de hun har gitt ut masse diktsamlinger. Jeg har fått mange priser, det mye man kan si om hun, men dette her var veldig kort, og jeg har lyst til å avslutte med å lese et lite dikt, hvor man da får en sånn fin kontrast mellom det å være pave og det å være menneske. Så her et lite dikt. Paven. Når paven blir trett, tar han tøflene av og tasser med føttene, små hvite puter over marmor og teppe, bort til senga, ruller seg inn under laken, ruller seg godt inn under laken og teppe, krøller seg sammen med den store katten inntil den store brunstripete katten, og han får sove nesten med en gang. Takk for meg.